Jeg hadde jo allerede skrevet duett. Så hadde vi litt diskusjon på hvem som skulle være duettpartneren til Elisabeth. Flere andre var inne i bildet, uten at det materialiserte seg. Men så hadde vi også sett Jan Werner, som gjorde Talentiaden det året, og var jo veldig så bergtatt, begge to. Jeg husker da vi bestemte oss for å kontakte Jan Werner, så var det Elisabeth som ringte. Jeg tror han syntes det var veldig stas. Elisabeth og sjansen til å gjøre Grand Prix og alt mulig. Det var, jeg vet jo at det var en stor drøm for han å få den muligheten. Så han kom hjem til meg. Vi hadde noen musikalske prøver bare med Flygel og de to. Og vi skjønte jo med en gang at dette var meant to be. Duett ble jo en kjempehit i Norge. Det er klart at dette var et utrolig samarbeidsekteskap, kan du si. Altså, Bettan fant sine likesinnede, rett og slett. Men hun visste vel ikke at hun skulle finne det i en 18 års gammel gutt fra Nord-Ordalen. Next up is Norway with the duet performed by Elisabeth Andreassen and Jan Werner Danielsen. Og dette to artister med stor A som virkelig har funnet tonen seg imellom. Rolf Løvlands meget krevende melodi og gateprest Hans Olav Mørks spesialskrevede tekst satt som et skudd på forrige prøve bare for 3 timer siden. Det er jo få som noen gang har hatt en så stor stemme som Jan Werner. Og jeg merket jo den internasjonale forbløffelsen over hvor fantastisk stemme han hadde. Enten vi var i Asia eller hvor enn vi var, så var det en enorm reaksjon på Jan Werner. Vi mistet han alt for tidlig. Det var et helt ufattelig tap, rett og slett. Det var umulig å finne følelsene rundt det annet enn det som var sjokk. Han har gjort et fotavtrykk, musikalsk sett, som egentlig aldri ble borte. Nå er det altså 30 år siden duett. Vi kommer stadig tilbake, og vi lurer på hva bor i de ordene, og hva bor i de tonene, og så får vi trøst av det. Med din sang strømmer varmen i, bringer få til et frossent sid. Gjennom meg finner sangen deg til en nær dypt inn i meg. I sin og krav, for som grav
rundt Talentiaden i februar, er nylig fylt 18 år og har en naturlig stemme som spenner over 5 oktaver. Jan Werner hilser til familien og Nita i Odal, og til hele Øvre Byen videregående skole på Kongsvinger. Og jeg kjenner det på meg at halve Norge hilser tilbake. Fint. Mange som har gjort en utrolig jobb for å få til det her. Ja. Inkludert hun som kommer der. Jeg står her med broren til Jan Werner, Henning Danielsen. Dette var jo et resultat av skuespill og kunstig intelligens som lagde en digital versjon av Jan Werner. Bettan, hvordan er det å gå tilbake 30 år i tid? Ja, det var veldig rørende, det må jeg si. Og jeg må takke kringkastringsorkestret og gospelkoret HIM som var med på dette. Jeg tror dette hadde Jan Werner bare elsket å få denne låten i et nytt arrangement. Og takk NRK og alle. Det har vært helt fantastisk. Veldig rørende. Og veldig fint å ha med Henning og familien. Vi har tårer. Hvordan husker dere Jan Werner fra denne perioden? Det kuleste han har vært med på, antageligvis. Ja. Det var drømmen hans som Rolf pratet på. Og da Elisabeth ringte, så var jo det var bare fest og moro. Jeg tror de gikk og smilte om hverandre i flere uker i strekk. Ja. Han ble jo min beste venn. Og vi sang sammen i 10 år og hadde så mye fine øyeblikk sammen. Og han var jo alltid en artist som han så fremover hele tiden. Altså, jeg husker når vi var på turné, så vi han langt bak i bussen, så bare hårtuppen på ham, for han satt under en dyne og hørte på musikk. Og hver gang vi stoppet på bensinstasjonen, så gikk han inn og kjøpte alle CD-er som var der. Både den der salvkassen og alt annet. Og så satt han lengst bak og hørte på nye produsenter, nye artister, nye lyder, nye synter. Så at, han var musikk og sang, og han var en underbar gutt. Ja. Tusen takk til Bettan og til Henning. Takk så hemskt mycket.